Okej, okay, får gräns filma lite. Och nu har du en mäka också. Här är en park. Lamaparken tror jag den heter. Som jag husker i hvert fall om ting har bytt om noen. Her er en folk som kommer og går. Skal ikke... Det var så veldig mye. Ser du publikummet mitt? Skal prøve å få med meg mest mulig av det som skjer i en park. Skulle ønske at det hadde vært nattetid. Men ok, det er noe. Ups. Det har vært natt, så. Det har nå vært kjempe. Jeg vet ikke, jeg går opp i sikker på folk. Tenkte jeg startet en kramling, så jeg kanskje var litt forsiktig med. Men det gjør vi så. Hva er det for noe? Det er slags folk som er her, så må jeg kanskje være litt forsiktig. De blir irritert. Skiver han. Kanske var det att borta på resan.
lærere nå, borte jeg går med skole. Det er artig å se. Nå så er det noe kunstverksted. Her er jo inne da. Bygning. Hvor var det? Det er sikkert bare barnehagen nå. Det her. Det er barnehagen. Det er ordentlig et tidspunkt.
Voilà, des